En mamma-elefant og en baby-elefant ute på tur sammen. Denne store elefanten mammaen til denne lille baby-elefanten, og de ute på tur I dag. Mamma-elefanten har på seg en lilla hatt med hvitt bånd og en gul kjole. Og kjolen har en hvit krage, og så det sydd på en hvit kant nederst på kjolen. Og så det blonde kanter på ärme og på lomma. Så her så ser vi at det et ärme og nederst langs kanten til det, på det ärme så det en blonde kant, hvit blonde. Og så har kjolen en lomme på siden, og den også har en hvit blonde som sydd langs kanten. I lomma så det noe godteri, to stykker godteri som pakket inn I rødt og hvitt papir. Og så har mamma elefanten på seg en ryggsekk, en lilla ryggsekk, og I den ryggsekken så det noe brød og en kartong med, ser det som det kanskje drikkejoghurt. Så drikkejoghurt, det en yoghurt som veldig tynn, sånn at den lett å drikke. Og det ser ut som den her, den har jordbærsmak. Så det et brød og så en kartong med drikkejoghurt med jordbærsmak. Det ser ut som de ute på langtur, at de snart skal stoppe og spise lunsj. Her ser vi at mammaen har på seg en klokke, og det ett på ettermiddagen. Klokka ett. Så det på tide å spise lunsj. Hvis vi ser på hodet til elefanten, mamma-elefanten, her har vi øre, og nederst på øret så det en øredobb. Så hun har pyntet seg I dag. Ikke bare blonder, og ikke bare en sånn lekker klokke, men også øredobber. Babyelefanten, han ligger på ryggen I en trillebår. Så dette nesten som en barnevogn, bare at den beregnet på å gjøre hagearbeid, eller arbeid på gården. Mamma-elefanten går og skyver på den trillebåren, og babyelefanten ligger på ryggen I trillebåra. Babyelefanten har på seg en hvit t-skjorte med noen grå striper som går på langs, og en mørkeblå selebukse. Og buksebeina veldig lange, så de har gått og trekt ned I søla. Så her ser vi at det noe søle på kanten. Og den babyelefanten, han leker ganske aktivt, så det har blitt hull I det ene kneet på buksa, og mamma-elefanten har sydd på en liten lapp for å fikse buksa, reparere buksa. Bukseselene festet med noen store knapper, og knappene har fire knappehull. Og babyelefanten ligger med åpen munn. Og her ser vi at mamma-elefanten holder et lite stykke godteri I snabelen, og babyelefanten klar til å spise det godteriet med papiret og alt. Og så det en ananas I lufta, en halv ananas. Så det ser ut som kanskje den babyelefanten har sparket ananasen, sånn at den har flydd av gårde. Og den har kanskje knekt I to. Her ligger det også en bit med ananas. Jeg ikke sikker på om det samme ananasen, for det ser ut som det også halvparten, den øverste halvdelen av en ananas her. Vi ser den dusken som pleier å være øverst, og denne også har en dusk. Så det kanskje to forskjellige ananaser. Men uansett, han lille babyelefanten har sparket til den ananasen, så den har flydd av gårde. Så det det. En mamma-elefant og en babyelefant ute på tur. Det en ganske lang tur, så de har med seg nistepakke. Mammaen har pyntet seg med øredobb og en kjole som har blonde kanter. Hun har på seg en lekker klokke. Og babyelefanten ligger på ryggen I en trillebår med en selebukse på seg og en hvit t-skjorte. Og han har skadet seg, lille babyelefanten. Han har på seg et plaster på den ene albuen. Han har fått litt vondt en gang. Og det.